Vi er jo veldig godt fornøyd med valget av tre på Bjørklangen skole, og ikke minst bruk av massivt tre. Det er et robust, solid produkt. Vi har sammenlignet bygget av tre mot stål- og betongbygg. Så sånn sett så har vi fått et godt pristilbud, og det er konkurransedyktig. Vi valgte å bygge i massivt tre fordi studentene her ved Høgskolen i Østfold ønsket å være miljøbevisste og innovative. Vi tenkte på det å oppnå et økt velvære for studentene, og det handler om nettopp treets egenskaper når det gjelder å ta opp og avgi fuktighet. Og da var massivt tre et valg som var viktig for oss. Byggetiden ga også en forutsigbarhet når det gjaldt økonomi. Totalt sett så hadde vi en byggetid fra vi startet til studentene kunne flytte inn på 9 måneder, og det er raskt. Vi har nå nettopp vedtatt 2 nye mulighetssteder i henholdsvis Halden og Fredrikstad, som vi nå har under regulering og prosjektering. Og det er klart at valget faller på bruk av massivt tre. Det er ingen tvil om det.